Jeg nå i Rwanda med plan for å besøke fadderbarnet mitt Valentin for andre gang. Det ett og et halvt år siden jeg var her sist, så det blir spennende å se hvordan hun har det, hvordan familien har det. Valentin en helt fantastisk søt og sterk og voksen jente som jeg føler har noe helt sånn unikt og fint i seg. Hun til tiden med liksom en blanding av litt genert og dreamy og veldig sterk og veldig fin. Nei, hun er spesiell. Er du sikker? Jeg er sikker. Jeg er sikker. Jeg er Hva vil du like me to draw? Jeg føler Valentin egentlig er litt sånn genert hvis det mye folk som ser på henne, så kan hun bli litt sånn, så lukker seg litt sånn inne. Jeg bare stand it. Men med en gang når hun skal danse, så det bare en helt annen person som kommer fram. Bare masse selvtillit, du merker sånn, hun blåser seg opp og nesten blir 2-3 centimeter høyere. Venter på danseoppvisning. We will put it in.